Hei så folkens, og velkommen tilbake til en ny video av hva faen heter det gamespillet? The Night Empire War. The Night Empire War. Så ja, da vi her med teamet vårt, change litt til Rome. Jeg tenkte at vi kunne prøve å oppgradere Rome-styrken, så det hadde vært litt kult, you know. Men det som er så kult, du kan styre her hvordan du vil at de skal være. Du kan være sånn her. Så bare vent litt, så skal de gå i posisjon. Sånn her. Uff. Sånn. Og så kan vi bare... Look at this army. Ellers kan vi... Gjør det. Sånn. Sånn, dette funker også. Det er litt skult da. Ok, men vi må hjelpe teamet seg litt, så vi bare... Åh, sit. Helt og slett. Så vi kan ta F5 når vi ser enemies. What? Hesten min døde? Nei, oh shit. Oh my god, come on guys. Let's get some slaughter. Get some slaughter up on his dear mate! Oh, you can suck my little co- Oh my god, yahoo! Let's get them all! Haha! You base! You can attack, my friend! Wah! Wah! BAM! BAM! Oh, don't try to fist me, daddy. Am I right? Good morale. Good. Oh, you want to fight me, huh? Who want to fight me? Okay, waiting. Whoa! Charge! Oh. Åh, ok. Du vil. Om her vil. Åh, gå. Run, no, run. Åh, I need to run for my life. Hello guys, it's Yaboy. I am just killing everybody here. Ok, come on. Dette kan vi klare. Åh! Stab dem ordentlig nå. Sånn. Dette er nice. Oh shit. Nei! Åh! Sus! Help me! Somebody save me! Save me! As you wish, my lord. Femmor. Victory is coming.
Ok, jeg vil ha teammates nå. I need my units. Can I get units? I want units. You have no soldiers to recruit. Har jeg alle soldiersene mine? What? That can't be right. I have no army, I should go back. It's too late now. Bam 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 bam. Come on, shoot! It's a battle! Let's go! Her det mange folk. Showet mitt funker. Yes! GG guys, GG! Bam! Vi vant, battlet. Var det kanskje ikke helt på toppen av leaderboardet, men it's the same for me. Så hvis vi bare går hit, og så bare går på upgrades. Ja, det var akkurat jeg hadde lyst til. Yeah, boy. Skal cancel der, og så skal jeg bare gå hit. Bye. Bye. Main force. Woo! Vi må gi dem, og de har hjelm og sånt. Kanskje jeg har lyst på dem? Ja, jeg tror jeg har lyst på disse her. De ser ganske fine ut. Sånn. Hey. Ok, vi har ikke... Vi har nok til det, så bye. De skal få... Jeg trenger ikke Roman boots. Sånn, så går vi bare på storage, så skal vi oppgradere vår person. Rope. Heftig. La oss se på dette her. Metal defense. Metal defense er heftig. Så vi equipper den. Jeg holder den, beholder den. Eller la meg se. Jeg må gå på armor her. Ok. Den jeg har nå har ganske bra defense da. Så vil ikke jeg gjøre noe akkurat der. Men nå ser det som en roam i hvert fall. Det er nice. Very nice. Horse. Ikke noen der items. Normal package. Kan gjøre sånn. Ok, har vi noen weapons? Ja, weapons. Ok, denne her har... bedre accuracy, så jeg vil bytte den, og så vil jeg selge den. Denne her, vi må se på dette skillet. Blocking speed, weight, weight class, resistance, durability. Ja, jeg tror vi tar den her også. Boom! Nei, den skal hit, sånn. Så skal du ut, og så skal jeg ha knife. Roman Expositors. Ok, nice. Men jeg håper dere likte denne videoen, så ses vi i en ny video. Peace out, og ha det bra.